KFKK Fønspeidernes program er rammen for innholdet i speidermøter og turer. Programmet forteller hva vi gjør, hvorfor vi gjør det og hvordan vi gjør det. Speiderprogrammet er illustrert i speiderstigen, hvor speiderne klatrer oppover i møte med nye opplevelser og utfordringer. Trinnene er tilpasset speidernes erfaringer og aldersgruppe. Alle trinnene i speiderstigen tar for seg punkter innenfor våre fem verdier, kristen tro, fellesskap, personlig utvikling, friluftsliv og samfunnsengasjement. Ved å følge speiderstigen bygges kunnskap, kjennskap og erfaring stein på stein. Første trinn i speiderstigen er oppdagere. Oppdagerprogrammet er for mange det første møtet med speiding, og programmet er derfor veldig enkelt og grunnleggende. Oppdagere har 6 semestermerker som former en ramme for semesteret og gir lederne ideer til møter og turer. Hvert semestermerke har 2 obligatoriske aktivitetsmerker. I oppdagerprogrammet finner man også flere aktivitetsmerker enn de som hører til semestermerkene. Aktivitetsmerkene for oppdagere er korte, konkrete, og målet er at det skal være mulig å ta et aktivitetsmerke i løpet av et møte. Neste trinn i speiderstigen er stifinnere. Stifinnerprogrammet er en tydelig fortsettelse på oppdagerprogrammet, og for å skape progresjon er kravene blitt litt mer omfattende, og perspektivet er ikke like kortsiktig som i oppdagerprogrammet. Stifinnerne har 4 semestermerker oppdelt i 2 par, der det ene semestermerket tas på høsten og det andre på våren. På samme måte som i oppdagerprogrammet, så har hvert semestermerke 2 obligatoriske aktivitetsmerker. Stifinnerprogrammet består av flere aktivitetsmerker enn de obligatoriske semestermerkene, og aktivitetsmerkene skal kunne gjennomføres i løpet av 1 eller 2 møter eller i løpet av en tur. Videre opp i speiderstigen finner vi vandrere. Når speiderne har blitt vandrere, så endrer strukturen på programmet seg en hel del. Det er i vandreralderen at speiderne drar på turer alene med patruljen, og dette stiller derfor krav om at man må kunne lede seg selv og en patrulje. For vandrere så finnes et gradsprogram delt opp i 4 deler. For å fullføre en grad skal vandrerne ha vært gjennom ulike praktiske krav. Gradsprogrammet inneholder flere av vandrernes aktivitetsmerker, men man kan også ta aktivitetsmerkene utenfor gradsprogrammet. For vandrere så finnes det også noe som heter ekspertmerker for de som ønsker å fordype seg innenfor et tema. På toppen av speiderstigen har vi rovere. I roverprogrammet kan roverne eller roverlaget velge mer fritt hva de vil gjøre, og progresjonen er tilpasset deres aldersgruppe. Noen rovere har flere lederoppgaver og dermed ikke så mye tid til å delta i eget program, mens noen roverlag bruker programmet gjennom faste møter. Rovere kan ta rover-ekspertmerke. Merket består av obligatoriske og valgfrie krav, og til slutt gjennomføres en praktisk prosjektoppgave. Rovernes aktivitetsmerker er som vandrernes delt opp i vanlige merker og ekspertmerker. I tillegg til de ulike enhetene i speiderstigen finnes også speiderprogram for familiespeiding. Familiespeiding er et speiderarbeid som retter seg mot hele familien, hvor målet er å bruke tid og skape opplevelser sammen. Familiespeiderprogrammet består av enkle aktivitetsmerker som gir grunnlag for det speiderne skal oppleve når de blir større. Så, hvor kan du begynne når du skal planlegge og gjennomføre speideraktiviteter? Bruk programmet som tilhører din enhet. På kmspeider.no finner du semestermerker, gradsprogram, aktivitetsmerker og speiderstigen som gir en oversikt over progresjonen i speiderprogrammet. I aktivitetsbanken på kmspeider.no finner du ferdige semesterplaner, ressurser samt tilhørende møteforslag og aktiviteter. Du kan også bruke møteplanleggeren for å sette sammen deres egne møter. Nå har vi også lansert registreringsverktøyet, hvor du som leder enkelt kan ha oversikt over merkene dine speidere har tatt, og se hvordan dere ligger an i forhold til å fullføre semestermerker og grader. Formålet med speiderstigen er å gi lederne oversikt over hva den enkelte speider skal ha vært gjennom i løpet av de forskjellige aldersgruppene, og dermed skape et spennende og meningsfylt speiderarbeid. Aktivitetsbanken oppdateres med nye aktiviteter og merker. Bruk forslagskassen for å dele dine beste aktiviteter, og kom gjerne med forslag til nye aktivitetsmerker. Husk, det viktigste er ikke at speiderne gjennomfører hvert eneste punkt i speiderstigen. Det viktigste er helheten, og at dere jobber med temaer innenfor alle verdiene,
mens dere gjør spennende aktiviteter og lærer noe nytt.